Hei, jeg heter Åsta og jobber ved NTNU, Norges teknisk naturvitenskapelige universitet. Vi har to campuser, Dragvoll og Gløshaugen, og nå er vi på Dragvoll. Her kan du studere samfunnsvitenskapelige fag som sosiologi, geografi og psykologi, og humanistiske fag som historie, litteratur og språk, og norsk for utlendinger. På Gløshaugen for eksempel fag som matematikk, informasjonsteknologi og arkitektur. Gløshaugen ligger nær sentrum, og Dragvoll ligger utenfor sentrum. Du kan kjøre bil eller buss hit, og du kan sykle eller gå. Det er fin trening og billig.